Planen til ferden. 2000 kilometer ute i havet vest for Norge ligger Grønland. Det skiller seg fra andre land på den nordlige halvkule ved at hele dets indre er dekket av en veldig snøbred innlandsisen, som er over 1 million kvadratkilometer stor. Den dekker landet på samme vis som snø og is for mangfoldige 1000 år siden dekket hele Norge og Sverige og det nordlige Europa. Det er nå mer enn 10 000 år siden siste gangen det lå en slik svær bre over vårt land. Langs de ytre kysten av Grønland er det en del av landet som ikke er dekket av isen, og dette brebare beltet er viest langs vest- og sørvestkysten, hvor trange, dype fjorder strekker seg langt inn mellom høye fjell, på samme vis som i det vestlige Norge. Men trenger en inn langs disse fjordene, treffer en overalt før eller senere, i det meste 100 kilometer eller 2 fra havkanten, den endeløse is- og snømarka som alt bart land forsvinner under. Denne innlandsisen sender sine svære isbreer ut i vannet i bunnen av fjordene. Der brekker de av, eller kalver som det heter, og som store fjell flyter denne kalvisen til havs, driver over Baffinsbukta og Davidstredet, sørover langs Labrador og østsiden av Newfoundland, og ut i Atlanterhavet, og blir en truende fare for alle skip som kan støte mot dem i tåke og mørke. De første mennesker som for flere tusen år siden kom til Grønland var eskimoene. De slo seg ned langs de ytterste kystene og levde av fangst på havets dyr, mest sel, og så hvalross og hval. For vel 1000 år siden ble landet funnet av norske sjøfarere, og med den merkelige nordmann Erik Raue som høvding, bosatte nordmenn og islendinger seg der i 2 bygder, Østbygda og Vestbygda, i fjordene på vest- og sørvestkysten i slutten av det 10. århundre. Og de levde der i 500 år. Som det gamle norske skrift Kongsspeilet viser, hadde disse våre grønlandske fremder godt kjennskap til landets natur. Det heter at bart for is er det bare der det bor folk, og det er litt land langs med selve stranda. Men på forskjellige steder har folk forsøkt å gå opp på de høyeste fjell for å se om det var noe land bart for is og beboelig lenger inne, og de har ikke funnet noe. Men da det fantes rein og andre dyr på det bare kystlandet, trodde de likevel helst at det et eller annet sted i dalene inne i landet, eller også langs kystene, måtte være en åpning i det endeløse isdekket hvor dyrene hadde funnet vei. I tidens løp har forskjellige meninger gjort seg gjeldende om Grønlands indre. Eskimoene trodde det var bebodd av flere slags store innlandstroll. Noen kalte de Tornit eller Inorutsit. De var 4 til 10 meter høye. Deres sjel alene var så stor som et alminnelig menneske.